Er dere klar for å danse? Vi går 5, 6, 7, 8. But now you are so warm, so wonderful children. For many months, I won't feel cold. Hvordan fikk du være med på denne opptredenen? Vi hadde trekning i klassen, og så bare takk for en som kunne være med. Hvordan har dere forberedt dere? Vi har øvd og øvd mye, og vi har tenkt på hvordan det skal være, og vi visste at det skulle komme så mange som kom, så vi var forberedt på det som skjedde. Hvor lenge har dere øvd for å få dette til å bli bra? Cirka 2 måneder, tror jeg. Har du lært mye om de som har vunnet prisen? Ja, vi har lært veldig mye, og vi vet at de har gjort veldig masse bra for å gjøre barns rettigheter sterkere og større. Synes dere det var skummelt å snakke foran så mange? Først, helt i begynnelsen, så tenkte jeg det, men det klarte å roe ned nervene, så det ble bra. Jeg synes det også var veldig skummelt i starten, men det gikk ganske bra.